Senest i går så kom det en pressemelding fra UNHCR som styrer med dette, som forteller at asylsøkersituasjonen i Hellas er en humanitær krise. Så Knut Storberget, når du vet hvordan det er i Hellas, hvorfor fortsetter du å sende asylsøkere tilbake til Hellas? Vi fikk vite i går at Storbritannia har stoppet, eller nå har bestemt å stoppe å returnere folk til Hellas. Hvorfor gjør ikke Norge det? Det er altså sånn at både Utlendingsdirektoratet og Utlendingsnemnda håndterer disse sakene, etter mitt skjønn, på en samvittighetsfull måte. Og det er ikke sånn at man en blokk sender tilbake. Og det er ikke slik at vi har liksom nærmest gitt noen instruks til disse institusjonene om at liksom her skal man bare sende alle mennesker tilbake. Det skal foretas de samme vurderingene rundt dette. Men vi er også i stand til å registrere situasjonen i Hellas, så har det hver dag til vurdering, og særlig opp imot det som nå andre land foretar seg. Jeg oppfatter en ganske klar paradoks i det du er opptatt av. Du sier på den ene siden at du skal ønske en koordinering og en samordning mot Europa. At Norge skal ta del i det nærmest paneuropeiske fellesskapet rundt håndteringen av flyktninger og asylsøkere. Det er veldig bra. Men hvorfor har ikke Norge samme tilnærming til FN? For rådene fra FN gir Norge mer eller mindre blaffen i. Jeg må bare si det at din framstilling av at vi gir blaffen i FN, den vil jeg ta veldig avstand fra. Og sånn sett så er det... Sånn sett så er det behageligere å møte høykommissæren i Genève noen ganger enn å høre på deg. Ja, det er fint. Det er veldig fint. Fordi at det jeg hørte fra høykommissæren når jeg var der, det var en annen plante. Det var at Norge var av de landene som nettopp fulgte opp FN sine vedtak. Altså, jeg sitter her med et brev som er stilet til deg personlig fra Hans Tenfeldt, som er altså Skandinavia-sjefen i UNHCR, hvor han ber deg personlig om å stoppe returene til Irak. Mener du at at det han skriver her er utdatert? Poenget er at vi er helt åpne overfor høykommissæren om at på noen av områdene, blant annet returene til Irak, så er vi uenige. Den saken her da, det er før jul i fjor, ikke sant? Disse her irakerne som returnerte, som vi akkurat har snakket om. Så etterlyser du, Eide, i artiklet minst to ganger dokumentasjon på alt det du presenterer nå. Fikk du det? Jeg fikk aldri noen dokumentasjon. Jeg satt med 250 sider fra UNHCR, som var veldig, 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 veldig dokumentert. Og vi skrev også et skriftlig brev til... skriftlig brev? Smør på fesk. Brev er skriftlig. Vi skrev også et brev til Justisdepartementet, hvor vi ba om den norske dokumentasjonen, for at Norge visste bedre enn UNHCR i Irak-spørsmålet. Vi fikk aldri noe svar fra Justisdepartementet på det. Jeg vil gjerne, hvis ikke du har fått svar på det, så bør du få svar på det. Ja. Først og fremst gjennom de generelle landinfovurderingene man har, men også de individuelle sakene som jeg trodde dere hadde fått tilgang til, både fra UDI og UNE, og som viser begrunnelsen.